Hva lager dere? Ting. Men hva slags ting? Jo, mitt ting, så klart. Er de ikke ferdige snart? Slutt å mase. Blir ikke moren din sinna, tror du? Sånn, ja. Ferdig. Dette kommer til å bli så bra. Der kommer den. Vi skal teste noen ingen andre har prøvd før. Ikke engang han som var i verdensrommet. Er dere klare? Da begynner vi. Trykk, da! Wow! Her! Løp! Stikk nå, da! Utrolig! Det funker! Mamma er der inne! Hei, mamma! Nå er det en som ligger dårlig igjen. Opp med det! The Flying House. Nå testet de virkeligheten. Vil du se flere kule dingser? Se på Phineas og Ferb på Disney XD.